Lurer du på hvordan du kan flytte filer som du har på PC-en opp I skyen? I dette tipset skal du få se et enkelt triks, en snarvei som gjør dette mye enklere for deg. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. De fleste av oss lagrer filer og dokumenter og data på harddisker som dette. Og dokumenter og filer I skyen smart. Da har du alltid en kopi I skyen dersom PC-en din ikke fungerer eller blir ødelagt. I dette tipset skal du få se en snarvei som enkelt flytter filer som ligger lokalt på PC-en din opp I skyen. Trikset fungerer både med Dropbox og med OneDrive som du får med I Office 365-pakken. Så nå kan du flytte filer til skyen ved hjelp av ett klikk. Det enkelt. Bare se her. La oss starte med dette Word-dokumentet. Et enkelt Word-dokument som du har lastet ned fra nettet, og som ligger her lagret I mappen med nedlastninger I Windows. Alt du trenger for å utføre trikset, å høyreklikke på ikonet slik som dette. I menyen som dukker opp til venstre, velger du bare Flytt til OneDrive. Og vips, så filen flyttet til OneDrive I Microsoft 365-skyen. Her kan du se at den både ligger lagret lokalt og synket opp I skyen. Har du flere filer, kan du flytte disse på samme måte. Marker bare alle dokumentene du vil flytte over, høyreklikk og velg Flytt til OneDrive på samme måte som tidligere. Har du både filer og mapper som du vil flytte over, kan du bruke den samme fremgangsmåten. Her det verdt å merke seg at trikset kun fungerer på Dropbox privat og Dropbox for bedrift. OneDrive vil ikke flytte innholdet I mappene, men det gjør Dropbox. Her må du flytte mappene på vanlig måte. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.